fyra av er. Else Kåss Furuseth. Odd Magnus Williamson. Guri Solberg. Henrik Thovesen. Ukas gjest er Kristin Skogheim. Mine damer og herrer, her er Kristin Skogheim. Kristin Skogheim, og det utrolig stas for meg å kunne ønske velkommen til torsdag kveld fra Nydalen! Det mange som kjenner meg som en sunn og bekymret småbarnsmor fra Skogheims her på TV2. Jeg jo ikke sånn på ordentlig, vet du. Og det skal dere bli kjent med i kveld, for i kveld skal dere se en usunn og ubekymret gladjente som ikke går av veien for en fleip eller to. Så det bare å bli værende. Dette kommer til å bli en kjempekveld, ikke minst takket være kapellmester Hans Aaseth og hans orkester. Da begynner vi! Hva er det? Nei, vi har to minutter i slutten av sendingen som vi ikke har noe innhold til enda, så har jeg en... Veldig morsom idé! Ja, og så har jeg det som mye morsomere. Ja, min ganske god, faktisk. Ja, men jeg har en dritkul karakter som jeg har lyst til å ha på slutten. Og jeg har en act som får hans karakter til å virke. Nei. Hvis jeg har forstått det riktig nå, så blir ikke dere enige om hvem som er morsomst. Det helt riktig, Kristin Skogheim. Ja, men du, da forslår. Ja, jeg har en bra en. Ja, men du, da vet jeg. Nå lager vi en konkurranse ut av det her. Okay. Dere får en liten tid hver til å vise hvor morsomme dere er, og så bestemmer jeg hvem som er morsomst. Er det greit? Helt greit for meg. Henrik? Hva skal du gjøre? Jeg skal gjøre popcorn-acten min. Lykke til! Yes, det var jo digg. Da er jeg bankers. Ja. Er du klar? Jeg er klar. Fra nå! Nei. Der er tiden ute! Det var dritlig popcorn. Ja. Mm. Men var det alt? Hvis jeg får mulighet, så kommer jeg til å gjøre en hel pakke etterpå. Så, ja. Det bra. Guri? Ja, jeg har rett og slett tenkt å ta en parodi, ja. Men ikke sånn kjedelig tradisjonell, den litt annerledes. Ok. Kjent norsk person, kolon. Vær så god. Ok? Ja. Er du klar? Mm-hmm. Fra nå. Er det Petter Stordalen? Ja, det Petter Stordalen! Yes! Ja, det var dritbra! Det var bra. Og du ble ferdig før tid. Yes! Ja. Det ligner kjempemye. Skikkelig bra. Jeg kan ikke ha en avslutning som ser sånn ut. Det jeg som bestemmer, Else. Ja, jeg skal ha en vits. En skikkelig morsom vits, faktisk. Vær så god. Ja. Ja, okay. Er du klar? Jeg er klar. Fra nå. Ok, det var den om han mann, lensmann, som fikk et nødanrop. Og det var fra en gård i byen. Det var en gård i byen hvor bonden var borte. Og da var det bare kjærlingen som var igjen. Og hun hadde... Hun hadde riktet på seg, for hun var skikkelig flyfylle. Og så kom han, lensmannen opp og inn døra. Else, nå er tiden ute. Nei, fader! Hva skal du gjøre? Vi har en så dritkul karakter. Det er en karakter hvor jeg kan bruke fysikken og akrobatikken i kroppen min. Den er den russiske slangemannen, heter han. Okay. Ja. Den er, men jeg trenger bare et lite sceneskift, så er jeg i gang. To sek. Ja. Jeg må skifte først. Ja, men da skal vi bare vente på et lite sceneskift her på den russiske slangemannen. Ok, er du klar? Jeg er klar. Ja. Ok, fra nå! Hei! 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 Ja, okay. Ja, Martin. Ja, jeg beklager. Sett da.
slutten av sendingen blir det dritkult med den, da får jeg ut det. Men hva mer enn det det på en måte å vise? Nå føler jeg at du har liksom på en måte vist hele acten, har du ikke det? Jeg har masse forskjellige bokser, så det har jeg bare en sceneskift, kanskje. Kristin. Hva skal du gjøre? Du, jeg skal også ha en imitasjon av faktisk en person du har vært gift med. Ja, jeg har bare vært gift med en, og det Kristoffer Schau. Det stemmer. Dette Kristoffer Schau, som ute for å prate litt igjen. Og ja, jeg vil bare si velkommen til mitt program. Det skal handle om mat. I dag skal vi smake på melk fra hunds spener. Åh, det tror jeg veldig nydelig. Så har vi ikke det. Det var bra, men jeg mener jo at det mer show med sjangemann, og det tidligere show vi hadde. Men du vet hva, jeg må si, dette jo, dere jo som en liten godtepose, det jo nå for alle her, og det fikk veldig bra sammen. Nå skal jeg bare tenke meg litt om, hva det som jeg tenker at det aller morsomste? Hva trenger vi? Jeg tar, ja, det blir hva? Henrik. Nei! Nei, fordi jeg glad i popcorn. Tina. Og jeg heter Bettina, og dette vår videoblogg. Og vi har bare litt informasjon til klasse 9B på Smestad ungdomsskole. Ja. Vi skal på klassetur til Langedrag på mandag. Ja, for de som vil bo på rom med oss må sende sms til enten meg eller til Tina, og så skal vi velge ut og skrive opp liste. Men hvis du nerd, eller hore, eller begge deler, så kan du bare drite og sende sms. Og en ting til, ikke send oss sms hvis du skal ha mensen denne uka, det gidder vi ikke. Men selv om vi ikke skal ha noe med mensen, det ikke dermed sagt at det fritt fram for fingring? Nei, det uaktuelt. For noen år siden så hadde en klasse vært der, og Torstein i tiende, han som dumpa, han hadde fingret tre jenter. Tre? Det var sju, altså! Og en hadde mensen, og det var et sjukt rumbrenner. Dessuten, på Langedrag det ulv. Og Torstein hadde vist fingret en av ulvene. Nei, det går ikke. Benekter du fakta? Han hadde vist fingret ulven som gjør at han fikk senebetennelse. Måtte gå med bandasje på hånda i to uker. Du klarer hvor nedverdig det var for mora hans. Da sosialæren måtte ringe ham og fortelle at han hadde fingret ulv. Ja, hva med ulven da? Er du klar hvor nedverdig det å bli fingret når det utrydningstrue, eller? Det så sjukt egoistisk av de som eier sau i Norge og ville skyte ulv. Ja, det enig. Hva du fra? Det fra Siri, jeg som lurer på om vi kan bo på rom med deg og meg. Men det går jo ikke, Siri, for du jo hore! Å, nød! Men alle andre kan sende sms om det vil bo på det kuleste rommet på hele Langedrag! Kuleste rommet! Og riktig god morgen til alle dere der hjemme. I helga så har det vært Oslo premiere på musikalen Mamma Mia. Og litt senere i sendingen så skal vi kaste terningen. Ja, det blir spennende å se hvor mange øyne det blir på terningen, Randi. Ja, gud, det blir jo nesten som en sånn grøsser, det vet du, Svein. Senere så får vi besøk av en artist fra utlandet. En ekte rapper fra Skåne. Det blir artig med litt ungdommelig rap på morgenskvisten, eller hva, Randi? Ja, jeg jo bare glad du ikke skal rappe, Svein. Men aller først, så skal det handle om en som velger å se det positive og gjøre noe kreativt ut av en ulykke. Her har vi Heidi Pedersen, velkommen. Mange, mange takk. Du var jo utsatt for en stygg ulykke og mistet tragisk nok begge armene dine. Ja, det stemmer. Ja. Og noe av det første som skjedde da var at du ble kontaktet av Norges munn- og fotmalerforbund. Ja, alle som mister armer og ben blir kontaktet av dem med en gang. Ja. Ja. Og hva... Men du valgte å takke nei. Ja, jeg var ikke spesielt god til å male før ulykken. Ja. Og jeg ble for så vidt ikke noe bedre av å miste begge armene. Nei. Nei. Så tenkte jeg, hva med å tenke litt utenfor boksen, og gjøre noe som ikke er så kjedelig, noe nytt, noe nyskapende, noe ikke noen har sett før. Ja, det gjorde jeg. Mm. Ja. Hva gjorde du? Keramikk. Keramikk, ja. Jeg må si det selv, at jeg har blitt en skikkelig god munn- og fotkeramiker. Akkurat. Kan du vise oss noe? Ja, jeg kan for eksempel lage et askebeger. Askebeger topp. Ja. Vær så god.
Hvis du holder bordet litt igjen vel? Ja. Vi ser her, ja. Ja. Akkurat, ja. Ja. Skal jeg... Der er det bare å stoppe røyken sin. Akkurat, ja. Ja, ser man det, ja. Et askebeger der, ja. Ja. Mm-hmm. Kan du lage flere ting? Ja, ja, ja. Hva som helst. Hva som helst? Hvis jeg sier hagenisse, eller? Ja, da sier jeg ja, hagenisse. Vær så god. Ja. Legg den på midten igjen der. Ja, ok. Ja. Løft den. Ja, ja, det går fint. Ja, det er bare ingen. Ja, ja, ja. Ubrukt av menneskehender. Ja, ja, ja. Sånn. Og så tar du hold bordet. Greit. Ja. Vær så god. Da, hagenisse var det. Hagenisse, ja. Mm-hmm. Ok. Ser man det, ja. Der. Vi tar oss tidleggen på igjen. Det er veldig mye av den samme teknikken jeg ser du bruker her. Hva ser jeg nå da? Skal vi se, vær så god. Det var litt mye på der. Så, ja, ja, ja. Ok, ja. Mm. Ok. Ikke ferdig. Ikke ferdig. Ser man det? En hagenisse, altså. Ja, den ligner mye mer barn på at Helga får litt mal på deg. Ja, ser man det? Heidi Pedersen. Det var noe med luen, ja. Lykke til videre over til deg, Randi. Ja, det er så flott. Å se noen bare skikkelig utfolde seg på den måten med kreative evner innenfor kunst og håndverk. Og her sitter jeg med Shahzad Rana. Shahzad, du er jo mest kjent som jurymedlem i Skaperen. Skaperen er ferdig. Ja, Skaperen er ferdig, og nå er du her som anmelder hos oss. Det stemmer. Du har sett musikalen Mamma Mia. Altså, det har jeg. Altså, de første 10 minuttene så jeg. Men da sa jeg bare, stopp, det her gidder jeg ikke mer. Jeg har sett nok til å gjøre meg opp en mening. Ja, hva synes du om det du så da? Altså, det mangler fullstendig en god idé. At jeg skal ha meg til å tro at jeg kan ta gamle ABBA-låter og knytte det opp til en historie om en dotter som har flyfyll og hore til mor. Altså, jeg kjøper det ikke. Men Rana, dette her har jo vært en suksess over hele verden. Og for ikke å snakke om filmen, var jo en sånn stor suksess på kino i fjor. Så det du sier, det er at det her konseptet det er laget før, at det er plagiat, du vet at det er kriminellt å lage plagiat, har de ikke patent på arbeidet de gjør? Altså de kan hevde i fengsel. Ja, men nå er det hvertfall sånn at vi ønsker oss en anmeldelse av denne her, kanskje vi kaster terningen? Ja. Det er en gigantterning. Det er en dritgod idé. Det ser akkurat ut som en sånn liten terning, men det var en gigant. Det er gigant. Det ser ut som det er en kaffe her, Ingenes herre, en tolka, som kan rulle rundt med terning og rulle tre og fyr. Det er en dritgod idé. Det er din idé. Det var faktisk min idé. Altså, det er en prototyp. Ja. Men det som er så fint med den her, det er en salgbar prototyp. Det var å slenge den ut i butikken, masse produsere den, så går det som hakamøk over hele Norge. Det er kjempe, det er en gigantterning. Ja, vi får se med den masseproduksjonen. Men hvilket terningkast vil du gi, Rana? Ja, det er for 6. Mamma Mia. Nei, terningen for 6, Mamma Mia for 1. Akkurat. Tusen takk skal du ha, Shahzad Rana. Og du, Svein, står med en skikkelig luring, vet jeg. Ja, her står jeg som en skikkelig skøyer. Jeg har med meg broren til en av Sveriges mest populære artister, Timbuktu. Ja, det stemmer, og jeg er hans bror Jimbuktu. Ikke sant? Og dere er ganske like. Ja, vi er tvillingbrødre, men utenom det er vi ikke særskilt like. Ikke musikken i hvert fall. Nei, hva er det som skiller deg og broren din? Nei, Timbuktu er kjent for å kombinere hiphop med ganske politiske tekster. Mm. Mens jeg er kjent for å kombinere hiphop med ikke fullt så politiske tekster. Hva er det du rapper om? Vafler. Vafler. Da skal vi få en... smaksprøve på noe av det du driver med. Her er Jimbuktu. Vær så god. All right, nå, Alexander. Skal vi få på litt vafler med Jimbuktu, va? Skal vi få på litt gode vafler nå? Ja, det tror jeg nå. Fordi jeg kaster egen luften. Ser
krem och det räter sammen med socker, rörer och blander mjölken och smöret i egen plommen. Och på en hat hes i kardemommet hoppar upp en box med vita tron. Reflekterar på en måte min livssituation. Fangat i en box både natt och dag. Jag tänkte fan vår blev vete mjölet av jag. Bara blander, blander och blander. Skruv på vaffeljärnet, röka ditt ganja. Okej, ska vi rätta på med lite av mig i bukuna? Få köpa händer du var! Och så ska vi röra på köket och ställa och putta. Den är klar och gå igen ett om 15 minuter. Det ska vara en trick som den här tycka gamla katten. Har du blivit ett för trick måste du blanda upp med vatten. När vattnen är färdig får du själv bedöma. Du kan se med rest med syltetöj eller med röma. Vi tar emot en råd från Jim Butu. Alla vill ha vafflor och de vill ha det nu. Alla vill ha vafflor. Men då vi lagar röra så den vägrar att laga. Eller köp en färdig röra. De vill ha sin vita vafflor. Men de vill äta det. Alla vill ha vafflor, men får vi laga röret? Och så är vafflan färdig! Jim Butu! Yo, down, man! Ja, folkopplysning og rett ungdommens språk i samme, ett og samme. Det er fantastisk, Rani. Jeg synes det er flott, ja. Kjempeflott. Men du, Svein, du vet jo at det er en del bedrifter og sånn som har drevet å leie din kjendiser sånn til å kaste glans over arrangementene. Men nå som det er liksom finanskrise, så sitter ikke pengene så løst. Og dette har ført til at en ny type bedrifter har vokst fram. Og vi skal møte to personer som gjør det veldig skarpt som kjendis lookalikes. Prikk lik lookalike service, vær så god. Hva kan jeg hjelpe deg med? Ja vel, ja. Den er grei, vet du. Da kommer Drillo og Snåsamannen på Strømmen storkjente kickoff neste fredag. Den er grei, da. Vi opplever en voldsom pågang nå under finanskrisa, og det har nok sammenheng med at ekte kjendiser, de priser seg for høyt. Og samtidig som antall arrangementer som skal kastes glans over, er konstant. Ja, ikke sant? Hvis du er skikkelig dårlig råd, så betaler du ikke 50 000 for at Drillo skal gå rundt og bingle. Når du kan få følelsen av at Drillo er det, bare for 500 kanskje. Og den følelsen, den kan vi tilby. Ja. Jeg ser du har på gummipær der. Slitter med Baxter-frukt om dagen, Drillo. Ja, det er så mye tenkt på om dagen. Det er sovende som har en høyt ballepress. Høyt ballepress? Ja. Det er høyt press på ballfører. Ja, det er så mye tenkt på om dagen. Det er sovende som har en høyt press på ballfører. Der er det bra. Der har du. Det er veldig bra. Men hør på den her nå. Kom inn i hagen, unger, og få godteri og varme hender. Og så for å være en god lookalike, så er det tre ting som kreves. Det er troverdighet. Troverdighet. Og troverdighet. Så det blir mye terping på detaljer. Det hjelper ikke å være prikklig Drillo om du ikke har terminologien dine. Så tonefall, dialekter, fakter, alt. Det skal handle om kosthold i dagens senkveld, og i den forbindelse har vi oss skistjerna Marit Bjørgen. Og Marit, hvordan klarer du å holde deg så slank? Ja, det blir mye trening da. Det blir mye trening, ja. Ja, skal vi vise det? Gjerne det. Gull være ditt her. Opp, ja. På torsdag skal Motorbra L ha kickoff på en ny slankespalte, hvor vi skal lage et fiktivt talkshow. Jeg skal være Thomas Numme, og skal intervjue skijenta Marit Bjørgen om kosthold. Og da gjelder det, vet du, å lese opp om mat og trening. Blir mye spredt opp, Marit Bjørgen? Jeg blir spredt opp! Vi rekker ikke å sette oss like godt inn i alle rollene vi skal spille. Forfattere, for eksempel, er vi ikke så mye gode på. Men da tar vi bare en råsjaks. Så neste lørdag skal vi være Roy Jacobsen og Knut Falkberget på bokmesse? Fallbakken. Åja. Nei, jeg er helt blanke. Vet ikke hvor du bor igjen. Ja, men da tar vi bare en mix av ting vi vet funker, og så litt gjetting, så blir det som regel ganske bra, det. Det blir som regel ganske bra, det. Ja, folk er fornøyd. Ja, god dagen, Knut Fallbakken. Hva driver du med på om dagen, da? Nei. Sprett opp! Så spretten som du er, så hopper du nesten opp og fløyer og ned til fiskebryggen som i 1920 går ut og rundt der på deg i vatten og hele paketet. Ok, så det du vil ha, det er at Erik Solheim og Jan Egeland mingler på fredssenteret? Du er sikker på at det ikke var Drillo eller Snåsamannen, da? Nei. Ja, men det er greit, det. Hei, hei. Hvem er Jan Egeland, da? Vent. Du må google det. Yeah.
mor og far, jeg har noe veldig viktig å fortelle dere. Ja. Far, kanskje best at du setter deg ned. Er det noe alvorlig dette her, eller? Ja, for så vidt så er det det. Det er noe jeg har tenkt på veldig lenge og gått rundt og ville si til dere, da. Altså, jeg er ung og stolt, og jeg vet ikke helt hvordan jeg skal få sagt dette her. Du likte det der actionspillet vi kjøpte der. Var det Game Death 4? Ja, ja men... Eller, egentlig så likte jeg det ikke så godt. Altså, jeg er lei av å liksom leve med en maske. En maske? Men gutten min, hva er det du prøver på å si? Det jeg prøver på å si er at jeg er lykkelig med min nye flotte kjære. Hvem er det? Gutt min, nå ble det litt mye for mamma her. Altså, det må jeg bare si, for det hjelpes meg. Du, altså, nå har du ikke nok med at du liksom har fått deg kjæreste, men du har funnet ut hva du vil bli. Du har funnet yrkesretningen din. La meg si det på en annen måte, da. Jeg kan finne stor verdi i designsko og Grand Prix. Jeg synes blomster fin er dyktig, og jeg mener skjevt er Nei, men hjelpes meg, gutten min. Homofil? Du, nå jeg helt forvirret her. Hvem som homofil? Er det sønnen min? Er det deg? Er det lillebror? Hvem er det? Det er ikke lillebror. Så det deg? Er du homo? Fil? Vet du hva, gutten min? Vi skal ikke si det til noen. Hjertelig velkommen til Bok i sentrum. Stig Larssons Menn som hater kvinner, det den første av tre svenske krimromaner som virkelig har sprengt alle popularitetsgrenser. Og nå så ser det ut som vi står foran en skikkelig svenskebølge. I studio her med meg, intet mindre enn fire svenske krimforfattere som alle håper på suksess på det norske bokmarkedet. Kajsa Stina Larsson, du en av dem. Jo, takk, hei. Ja, jeg det. Jeg har skrevet kriminalromanen Kvinnor som hater menn. Ja, det faktisk nesten akkurat det samme som boka til Stig Larsson. Nei, det er det ikke. Jeg har skrevet boken Kvinnor som hater menn. Han har skrevet boken Menn som hater kvinnor. Ja. Det er jo totalt annorlunda. Og handlingen den selvfølgelig helt annorlunda. Ja, den helt annorlunda. Altså, det kan ikke sammenlignes. Oh, ja. La meg si så her, om du tar Stig Larsson sin lilla bok og vender den helt på huvudet. Helt på huvudet, då har du min bok. Då har vi din bok, ja. Ja. Du har också skrivit bok Stig-Göran Larsson. Ja, väldigt trevligt att vara här i grannlandet. Så hyggligt. Ja. Du, fortell om boka det. Ja, jag har skrivit män som älskar män, som älskar män, som älskar män, som älskar män, som älskar män och så vidare. Det är över 100 olika män. Ja. Ja.
Men den är också lite inspirerad av Stig Larssons bok. Oh, nej, nej, det är inte inspirerad. Det är inte en kriminalroman. Det är en bok om det är en erotisk sänglektyr. Alltså det handlar om det största gay gangbanget på Skåne i historien, och det är 1497 camshots på nästan bara 100 sidor. Så det är jättebra. Jag kan läsa lite för dig. Nej, vet du vad, det är egentligen grejt det, alltså. Vi börjar få lite dålig tid. Ja, det är ingen mord i den här boken. Det är en kille som tyvärr drocknar i sperm, men det är politiet och ingen beviser. Melke Larsson, du har också skrivit en bok. Ja, det stämmer. Jag har skrivit boken Män som hatar kvinnor på Saltkråkan. På Saltkråkan, rätt och slett, ja, Melke Larsson. Handlar om Melker som kommer in på rummet sitt och finner lilla tjocka Tjorven på några porrsidor. Så han blir lite ledsen över det, så han slår ihjäl Tjorven och Båtsman och hela Saltkråkan. Ja, så där också är det väl kanske en bok som är lite grann inspirerad av kriminalroman till Stig Larsson. Nej, det tycker jag inte. Stig Larsson har aldrig varit på Saltkråkan en gång. Nej, men då går vi till dig, Fredrik Fredde Dahlin. Ja, vad heter boken din då? Alltså, jag har skrivit en deckare om mordet på Olof Palme. Okay. Och den heter Digelo Digelej, eller titta på mig, när jag går i mina gyllna skor, sommartider hej hej, sommartider någonstans emellan Dover Calais. Det er jo en utrolig lang titel. Er det sånn at man får avslørt hvem morderen til Olof Palme er i boka, eller? Man kan tro at det er Christer Pettersson som er morderen, men det var en fremling. Men får man vite i boka hvem denne fremlingen er? Oh, ja, det er Dr. Alban, negerkungen. Ja, jeg tror at vi setter punktum for bok i sentrum der, men som vi skjønner, det er masse å glede seg til av svensk litteratur fremover. Alle sammen, rolig nå, kan vi ro nå. Velkommen til dialogmøte om hat. Vi tar diskusjonen her i dag. Burka, et spørsmål om tvang og ufrihet. Spørsmålstegn. Og ja, Tahera Iqbal Khan, du bruker burka, og du mener at det er tøys at burkan er det samme som ufrihet. Ja, det er så tøys, ikke sant? Fordi at jeg, altså det er det motsatte. For det at burka gir mer frihet. Jeg har mer frihet inni burkan her, ikke sant? Ja, hva mener du da? Nei, jeg kan gjøre hva jeg vil inni burkan her. Ja, hva da for eksempel? Nei, jeg kan gjøre det her for eksempel. Kan jeg gjøre sånn her? Men du, hva gjør du nå? Du spiller på munnspill? Da må jeg arrestere deg litt, for dette er ikke noe munnspill, det er et harmonika. Hva annet er det du holder på med nå, for eksempel? Ikke noe. Ingenting driver du med nå? Nei. Nei, ikke noe. Men... Jo, vent litt da, kjæring. Vent litt grann. Nå skal du få. Nå skal du... Se her da. Okay. Vent litt nå. Ja. Er du klar? Ja, jeg er klar, jeg lurer på. Ja. Da vil jeg bare forbi på en smoothie. Ja. Det er mango, det er banan, det er bringebær, det er bjørnebær, liten dash med boysenberg-jus. Ok, så du kan lage smoothies under burka? Ja, jeg kan gjøre hva jeg vil under det. Ja. Kan du lage smoothies under det der tøytantrekket ditt, kanskje? Nei, det kan jeg ikke. Nei, der blir du så skyldig. Tenk meg det. Ja. Ok, ja. Ok. Hva er det som skjer? Nei, nå ser jeg på Benny Hill på YouTube. Ja. Fy faen, han er dritt morsomt. Fy faen. Ok, men vi her i dag, vi skjønner at du kan gjøre masse morsomme og gode praktiske ting under burkan. Men er det ikke likevel det samme som ufrihet? Nå lukter det litt grann rart under den burkan her. Ja. Vet du hvorfor det? Nei, det vet jeg ikke. Nei, fordi jeg er fjert da. Ja. Jeg er en liten fjert. Og det er det som er fordel med burka, ikke sant? For da kan du fjerte uten at noen merker det, ikke sant? Det er frihet det. Kan du fjerte under det antrekket ditt uten at noen merker det? Nei, det kan jeg jo ikke. Nei, ikke sant? Og det er da er jeg friere enn deg, ikke sant? Ja. Men man må ha sånn tjukk burka som en sånn softshell lag på innsida av burkaen. For da holder den prumpen inne i burkaen da. Jeg skjønner. Og det er bare det jeg som kjenner den. Bare vil du si litt opp her da.
Ja, litt opp her. Ja, litt igjen, ja, ut der. Ja. Men det må man tåle. Ok, så du føler deg helt, helt fri og kan gjøre hva som helst I bulka. Ja, du, sjekk nå, sjekk nå. Ser du hva jeg gjør for noe nå? Nå ser jeg jo at alle sammen kan se nå at du gjør skikkelig sånn grove pulbevegelser, rett og slett. Og du så det? Ja, det så jeg selv nå på bulka. Åja. Ja, men da trekker jeg tilbake det siste der. Ok, da lar vi det bli siste ord. Man tilfeldigvis, man jo, som vi ser, veldig mye mer fri enn vi trodde I en bulka. Forsker Tore Sandberg la fredag frem bevis som kaster nytt lys over Orderud-saken. Og I den forbindelse så har vi fått med oss nyansatt ekspertkommentator I TV2, Bertram Thorvaldsen. Velkommen hit. Takk. Orderud-saken jo veldig innfløkt, og, men du skal altså hjelpe våre seere å forstå kompliserte saker på en lettfattelig måte. Jeg god til å lære bort ting. Ja. Og jeg bruker å, sånn at alle skal lære det ordentlig, så pleier jeg å putte inn tingene med teskje. Ja, ikke sant. Hvis du vet hva teskje Ja. Litt motsatt av kniv og gaffel, og du kan bruke det I grøt eller yoghurt. Hvis du har hørt om grøt veldig godt og ganske varmt. Ja. Tilbake til Orderud-saken. Altså, hvilke nye elementer det som har kommet? Ja, de har funnet kulehull I den døra. Hvilken dør det vi snakker den om her? Den som du dytter ikke inn, men du kan dytte inn I siden og litt til. En skivedør? Ja, altså, skivedøra. Okay. Nok en gang håndtak, bare en liten grop og putte fingrene inni. Hvis du vet hva fingre de som ytterst på hånda, og hvis du tramper på det, gjør det dritvondt. En gang fikk jeg en flis. Tore Sandberg nevnte noe om at en verandadør var knust fra innsiden. Altså, hvilken betydning har dette for saken? Da har hovedmennene gått inn hovedinngangen. De har gått inn hovedinngangen? Ja. Hvis du vet hva hovedinngang Ja. Det den man bruker aller mest inn I huset, og der du har den ringeklokka, det lille skiltet med alle navnene på, hvis du vet hva navnet du heter. Jeg vet hva hovedinngang det gjør jeg. Ja, bra. Ja. Altså, betyr dette at Orderud-saken kan gjenopptas? Nei, det vanskelig å vite om det, for politiet sier nesten ingenting. De stille som mus, hvis du vet hva mus Jeg vet hva mus Bitteliten, ja, bitteliten og liker ost og bor I bitte lille hull I veggen. Ja, akkurat som I Tom og Jerry. Ok, da regner jeg med at Orderud-saken klokkene klar for dere seere der hjemme. Vi sier tusen takk for at du kom, ekspertkommentator Bertram Thorvaldsen. Veldig hyggelig å få være her, hvis du vet hva hyggelig Det det samme som hudan. Takk for det. Og for Bård har nærest blitt et statussymbol I dagens samfunn. Camilla og Bjørn har vært gift I 5 år, og lykkelige uten barn. For deg har det vært et svært gjennomtenkt valg. De fleste av vennene våre har jo barn, og det var veldig mye masing en periode, om ikke vi også skulle ha barn, og ja, det var litt slitsomt. Så vi rett og slett tok det valget å sterilisere oss, begge to. Så vi har den friheten vi behøver. Vi kan gå på kino når vi kan sove så lenge vi vil om morgenen, ikke sant? Dette Linda og Petter, som nettopp blitt foreldre til Linnea på 4 måneder. Vi tok deg med på kafé for å snakke om livet med og uten barn. Altså, det å få barn jo et veldig stort valg. Men vi har i hvert fall aldri angret på det. Nei. Det noe med at den der sånn utrolig nærhet som du kjenner med barnet ditt, det får du ikke folk av noe annet. Det bortsett fra en liten hund, faktisk. Virkelig, jeg og Stella så nære. Det helt utrolig. Kanskje ikke helt riktig å sammenligne hun og mennesker på den måten her, men... Please, don't talk about it. When she's listening. Hun skjønner alt, vet du. Altså, det som jeg synes så fint med å være småbarnsforeldre her I Oslo, at folk har liksom forståelse for det der, at man, selv de som ikke har barn, skjønner at man må bytte bæsjebleier, og det liksom sånn. Ja, men det skulle jo bare mangle også. Kjære venner, at ikke man kan bare tørke litt bæsje sånn I all offentlighet. Jeg skulle tatt seg ut om de uten hun ikke skjønte at man måtte tørke litt bæsje på deg også. Tar du den SMS-en til Stella? Gjør du det? Ligger der. Ja. Camilla, nå tror jeg vi skal ta ut Stella litt.
Nej, jag tar ju henne ut nu. Det är minusgrader. Hun kommer bli förkyld. Nej, men hun blir förkyld, jag lovar dig. Och då vet jag att det går för då får du massa snutebut I näsan din. Då blir näsan helt etig. Ja. Det är många som syns det är grejt att liksom om överallt, men jag är mer sån I hvert fall når vi på kafé og sånn, ut blant folk sånn. Som nå med Linnea, så synes jeg personlig at det best å bruke flaske, altså, det synes jeg. Vet du hva? Det der bryr jeg meg ikke noe om, for jeg tenker på hva som best på Stella, og hun tar ikke flaske heller. Nei, den puppen. Ja, men hun tar ikke... Ta inn den puppen og ta den helvete spisjameren ut av hunderskallere. Nei, men... Nå! Pappa vil tydeligvis ikke ha oss lenger, Stella. Nei, men det gjør ikke noe for dem. Mange som klarer seg uten pappa, det. Nå sa han faktisk pappa for første gang, altså. Siden sist så har jeg fått masse spørsmål fra folk som tynne som flis, faktisk. Og gjengangen hvordan kan de eventuelt bli et julte? Ja, det ikke noe å le. Jeg sliter med det selv, ja. Altså, I dagens samfunn så kan det gå veldig kjapt til å være ordentlig svær god julte til å bli nærmest skrinn. Men det skal vi gjøre noe med I dag. Så nå kan egentlig du bare ta og roe deg helt ned. Og så følg med her nå. For eksempel sier jeg da, Hvis du sier ja takk til den her, ja takk. Mm. Og kanskje du sier, vil du ha den her? Ja takk, jeg vil ha den her. Ja takk. Ja takk, ja. Og du også sier da, ja takk, vet du hva? Jeg vil ha disse her også. Da du på vei til å bli en ordentlig god slukte. Men vet du hva? Nå merker jeg at det innmari mange små fliser der hjemme som har lyst til å reise seg opp. Sorry, må skylde meg ikke, kulti. Gjør det hjemme, man bare glutt unna, hjemmetulte. Hiv unna. Nå har du lyst til å reise deg opp og si, vet du hva? Jeg kan bli et tulte. Vet du hva? Bli sittende. Vi tulter, vi løfter ikke på jævla. Men det en ting da. Det kjempestor forskjell på å være et tulte og på å være et purke. For det, vanligvis så ville jeg lagt alt sammen her borte. Masse kokosbål her. Vet du hva? Jeg har lagt dem der borte. For vet du hva? Da brenner jo noen kavrier på veien. Nå går trulteferie. Velkommen ombord. Trultepower. Jeg gleder at den så forelsket nå. Ja, han virker veldig, veldig seriøs. Og så har hun noe så fint navn, hun dama. Jeg har ikke fått med hva hun heter. Miriama. Nei. Jo, Miriama. Miriama. Ok. Det noe gærent? Nei, det ikke noe gærent med det. Det bare litt spesielt, tenkte jeg da. Eller sånn. Hei! Hei! Hallo, folkens. Hei, helse. Hyggelig. Hei, Miriana. Hei, Miriana. Hei, Miriana. Hei, Magnus er der. Hei. Hei. Hei, hei. Hei. Det var mye hei på en gang da. Kanskje bytte ut et hei med et navn? Miriana. Henrik, hei. Du, Miriana, det jo et helt utrolig vakkert navn, da. Takk for det. Hvor du derfra? Jeg fra Bergen. Jeg gikk til Bergens jente, det vet du. Med stålormen I akvarium og fløyen og det I vattnet å drikke cola. Og hei, Abraham. Hele paketen. Henrik, altså. Han studerte I Bergen. Ok, Hadde ikke du et opplegg med en dame der borte også? Hadde jeg det? Ja. Altså, vet du hva det var med opplegg? Den damen du fortalte om som du lå med, du var så kåt og gæren, den som stemmer deg I senga. Du kalte jo skria, eller ikke høle. Høle var det. Du kalte deg for høle. Høle. Stemmer det. Hva du het igjen? Det kan jo ennå Miriana vet hvem det Nei, det oppsiktig. Altså, verden jo ikke så stor. Nei, verden ganske liten, den. Hva het hun da? Det jeg glemt, ass. Hvordan har dere møtt hverandre, da? Morten og jeg, altså, vi traff hverandre rett og slett på byen, vi altså. Ja, det var en klassisk bytur, men det føltes bare magisk hele veien. Begynte med litt øyekontakt.
enda litt mer øyekontakt, avslutta med en dans, og som den gentleman jeg så følte jeg helt hjem til døra. Men jeg kom ikke lenger altså, for Miriana kristen I trua. Hun jomfru. Hun skulle ha spart seg et ekteskap. Jeg bare brant meg litt. Jeg vil utbygge en skål, for kjærleika. Skål. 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 Det noen som har lyst på litt dessert? Åja. Det alltid plass til det. Og serverværelse. Det ikke pasjonsfrukt vel, for anledningen. Nei, jeg bare fleiper. Tenk noe hjelp, Lise. Ja, kan ikke du være en engel og ta med de skålene der? Ja. Odd, hjelper du meg, eller? Ja. Henrik, kan ikke du underholde Miriana mens? Ja. Så hålet, har du tatt det for hålet? Nei, kanskje så har jeg hørt det en gang. Skal vi fortelle det til Morten? Ja, altså vi sier det rett ut, det beste å være ærlig. Bare sånn, ja. Si det nå. Ok, da gjør vi det. Enige om det. Nå med en gang? Ja. Ok. Ja, her går skravla. Ja! Det jo hyggelig. Mm. Min ubesudda blomst, og min aller, aller, aller beste venn. Jeg nesten trodde jeg kjente henne fra før, vet du. Det gjør vi ikke. Nylig ble han kåret til årets navn for sitt engasjement I Darfur-provinsen. John Andrews kommer helt fra England til oss her I kveld. Disse historiene skal han dele med oss på engelsk, faktisk. Og vi får også besøk av en storsjarmør fra Paradise Hotel, Kenneth. Dere kjenner han kanskje, og jeg har blitt en stor fan allerede. Men aller først, han har jobbet 8 år I krigsherjede Darfur-provinsen. Han har vært frivillig arbeider, og det siste året så har han satt opp hele 2 barnehjem. John. What's up? I'm fine, thank you. You're fine, and that's can you say something? What? Some Africa stuff of whatever we're in. I became interested in the Sudan conflict in 1955. 55. That's when the civil war started. When the civil, you know, that yeah, era. I wanted to do something. I went down there in 2001 and I wanted to help people. I wanted to help the children of Sudan. The children, they are a future. Yes. They will always be. Thank you. Kenneth, du jo litt av en storsjarmør inne på Paradise Hotel. Og vi har sett deg så mange ganger I draget med damene, og det så mye praten flyter, humoren der. Du bare så rå der inne. Og hvordan du sjekker damene når du ute I det vanlige liv? Det blir å dra på med skumpa, da. Med skumpa? Hva skumpa? Noen sleng du driver med der? Eller? Ja, skumpa Skumpa sleng for champagne. Champagne, ja, det kunne jeg nesten gjette. Ja, la meg si det sånn, det ikke noe som får damene til å surkle like mye som en Magnum til 8000 spenn. Ja, det det Darfur. Darfur? Yeah, can you just hold on a little bit? Because a moment, we're just gonna... Du skal jo på samme måte som din kollega, reality-kollega, Chartersvein, du. Så skal du gi ut en sånn party sommerhit, og den gleder vi oss til å høre. Jeg har fått smughørt litt på noen av det høres ut som et fyrverker I annen låt, må jeg si. Og hva heter den singeren? Den heter Kruser og druseren I musa. Oh, ja. Og hva handler den om? Det handler jo hovedsakelig om å kruse og druse ned I musa. Ja, gjør det, ja. yes. John, do you have a question for John? Hva da faen, det mye skumpa I Afrika? det mye skumpa? Is there a lot of skumpa in Africa? Det mye skumpa? Well, actually, is there a lot of bubbles? Don't answer that, well, it's okay, because the skumpa, that's, you don't bother to have... Det var det vi hadde for I kveld. Vi snakkes og ses neste uke. Hei, hei, hei! Vi må dessverre!
fra Popcorn! Popcorn! Neste uke jeg byttet med Trondheim Ervås! Ha det! Gjøre masse morsomme og gode praktiske ting under bulkan. Men det ikke likevel det samme som ufrihet? Nå lukter det litt grann rart under den bulkan her. Ja. Vet du hvorfor det? Nei, det vet jeg ikke. Nei, fordi jeg fjerta. Ja. Jeg en liten fjert. Og det det som får det med burka, ikke sant? For da kan du fjerte uten at noen merker det, ikke sant? Det frihet, det. Kan du fjerte under det antrekket ditt uten at noen merker det? Nei, det kan jeg jo ikke. Nei, ikke sant? Og det da jeg friere enn deg, ikke sant? Ja. Men man må ha sånn tjukk burka som en sånn softshell-lag på innsida av burkaen. For da holder den prumpen inne i burkaen, da. Jeg skjønner. Og da er bare det jeg som kjenner den. Bare vil si litt grann opp her, da. Ja. Litt opp her. Ja, litt igjen. Ja, ut der. Ja. Men det må man tåle. Ok, så du føler deg helt, helt fri og kan gjøre hva som helst i bulka. Ja, du, sjekk nå. Sjekk nå. Ser du hva jeg gjør for noe nå? Ja. Nå ser jeg jo at alle sammen kan se nå at du gjør skikkelig sånn grove pulbevegelser, rett og slett. Og du så det? Ja, det så jeg selv nå på bulka. Åja. Ja, men da trekker jeg tilbake det siste der. Ok, ja. Da lar vi det bli siste ord. Man tilfeldigvis, man jo, som vi ser, veldig mye mer fri enn vi trodde i en bulka. Privatetterforsker Tore Sandberg la fredag frem bevis som kaster nytt lys over Orderud-saken. Og i den forbindelse så har vi fått med oss nyansatt ekspertkommentator i TV2, Bertram Thorvaldsen. Velkommen hit. Takk. Orderud-saken er jo veldig innfløkt, men du skal altså hjelpe våre seere å forstå kompliserte saker på en lettfattelig måte. Jeg god til å lære bort ting. Ja. Og jeg bruker å, sånn at alle skal lære det ordentlig, så pleier jeg å putte inn tingene med teskje. Ja, ikke sant. Hvis du vet hva teskje er. Ja. Litt motsatt av kniv og gaffel, og du kan bruke det i grøt eller yoghurt. Hvis du har hørt om grøt, veldig godt og ganske varmt. Ja. Tilbake til Orderud-saken. Altså, hvilke nye elementer er det som har kommet? Ja, de har funnet kulehull i den døra. Hvilken dør er det vi snakker den om her? Den som du dytter ikke inn, men du kan dytte inn i siden og litt til. En skivedør? Ja, en skivedør. Okay. Nok en gang håndtak, bare en liten grop og putte fingrene inni. Hvis du vet hva fingre er, de som er ytterst på hånda, og hvis du tramper på det, gjør det dritvondt. En gang fikk jeg en flis. Tore Sandberg nevnte noe om at en verandadør var knust fra innsiden. Altså, hvilken betydning har dette for saken? Da har hovedmennene gått inn hovedinngangen. De har gått inn hovedinngangen? Ja. Hvis du vet hva hovedinngang er, ja. Det er den man bruker aller mest inn i huset, og der du har den ringklokka, det lille skiltet med alle navnene på, hvis du vet hva navnet er du heter. Jeg vet hva hovedinngang er, det gjør jeg. Ja, bra. Betyr dette at Orderud-saken kan gjenopptas? Nei, det vanskelig å vite om det, for politiet sier nesten ingenting. De stille som mus, hvis du vet hva mus er. Jeg vet hva mus er. Bitteliten og liker ost og bor i et bittelille hull i veggen. Ja, akkurat som i Tom og Jerry. Ok, da regner jeg med at Orderud-saken er klokkene klar for dere seere der hjemme. Vi sier tusen takk for at du kom, ekspertkommentator Bertram Thorvaldsen. Veldig hyggelig å få være her, hvis du vet hva hyggelig er. Det er det samme som Hugan. Takk for det. Og for Bjørn har nærmest blitt et statussymbol i dagens samfunn. Camilla og Bjørn har vært gift i 5 år og lykkelige uten barn. For deg har det vært et svært gjennomtenkt valg. De fleste av vennene våre har jo barn, og det var veldig mye masing en periode, om ikke vi også skulle ha barn, og ja, det var litt slitsomt. Så vi rett og slett tok det valget å sterilisere oss, begge to.
Så vi har den friheten vi behöver. Vi kan gå på kino när vi vill. Vi kan sova så länge vi vill imorgon. Ikke sant? Detta är Linda och Petter som nettopp har blivit föräldrar till Linnea på 4 månader. Vi tog dem med på kafé för att snacka om livet med och utan barn. Alltså det att få barn är ju ett väldigt stort val. Men vi har i alla fall aldrig ångrat på det. Det är nog med att den där som otrolig närhet alltså du känner med barnet ditt det får du inte folk har något annat alltså det bortsett från en liten hund faktiskt. Verkligen jag ställer är så nära. Det är helt otroligt. Kanske helt riktigt att samlinga hund och människa på en måte här men please don't talk about it. When she's listening. Hun skjønner alt, vet du. Altså, det som jeg synes så fint med å være liksom, småbarnsforeldre her i Oslo, at folk har liksom, forståelse for det der, at man, selv de som ikke har barn, da, skjønner at man må bytte bæsjebleier. Og det liksom, ja, men det skulle jo bare mangle også. Kjære venner, at ikke man kan bare, liksom, bare tørke litt bæsje sånn, i all offentlighet. Jeg skulle tatt seg ut om de uten hun ikke skjønte at man måtte tørke litt bæsje på deg også. Tar du den SMS-en til Stella? Gjør du det? Ligger der. Ja. Camilla, nå tror jeg vi skal ta ut Stella litt. Nei, ikke ta ikke henne ut nå, det minusgrader. Hun kommer til å bli forkjølet. Nei, men hun blir forkjølet, jeg lover deg. Og da vet vi hvordan det går, for da får du masse snutebut i nesa di. Da blir nesa helt etter. Ja. Det mange som synes det greit å liksom amme overalt, men jeg mer sånn, i hvert fall når vi på kafé og sånn, ut blant folk sånn. Som nå med Linnea, så synes jeg personlig at det best å bruke flaske, altså, det synes jeg. Vet du hva? Det der bryr jeg meg ikke noe om, for jeg tenker på hva som best på Stella, og hun tar ikke flaske heller. Ta inn den puppen. Ja, men hun tar ikke... Ta inn den puppen og ta den helvete spisja med deg ut av hunderskallere. Nå! Pappa vil tydeligvis ikke ha oss lenger, Stella. Nei, men det gjør ikke noe for dem. Mange som klarer seg uten pappa, det... Nå sa han faktisk pappa for første gang, altså. Siden sist så har jeg fått masse spørsmål fra folk som vært inne som flis. Hva det du rapper om? Vafler. Vafler. Da skal vi få en smaksprøve på noe av det du driver med. Her Jim Buktu. Vær så god. All right, nå, Alexander. Skal vi få på litt av vafler med Jim Buktu, va? Skal vi få på litt av gode vafler nå? Ja, det tror jeg nå. Fordi... Jag kastar ägget i luften, ser hur det landar Samman med socker, rörer och blandar Mälken och smöret i äggeplommen Får på en härtes i kardemommen Hoppar upp en box med vita tråd Reflekterar på en måte min livssituation Fangat i en box både natt och dag Jag tänkte fan vår blev vete mjölet av jag Bara blandar, blandar och blandar Skruv på vaffeljärnet, röka ditt ganja Okej, ska vi ratta på med lite av mig inför kuna? Få träffa henne nu va! På slösen ska vi börja komma och köket och ställa och pulla Den är klar att gå igen utom 15 minuter Det ska vara en trick som den här tycka gamla katten Har du blivit ett för trick måste du blanda upp med vatten När vafflarna är färdig får du själv bedöma Du kan sälja rest med syltetöj eller med röma Vi tar emot en råd från Jim Buktu Alla vill ha vafflar och de vill ha det nu Alla vill ha vafflor Men får vi laga röra Så den vägrar att laga Eller köper färdig röra De vill ha sin vita vafflor Men de vill äta Alla vill ha vafflor Men får vi laga röret Och så är vafflan färdig Jim Buktu
Yo down, man! Ja, folkopplysning og rett ungdommens språk I samme, ett og samme. Det fantastisk, Rani. Jeg synes det flott, ja. Kjempeflott. Men du, Svein, du vet jo at det en del bedrifter og sånn som har drevet å leie din kjendiser sånn til å kaste glans over arrangementene. Men nå som det liksom finanskrise, så sitter ikke pengene så løst. Og dette har ført til at en ny type bedrifter har vokst fram. Og vi skal møte to personer som gjør det veldig skarpt som kjendis lookalikes. Klikk, klikk, lookalike service, vær så god, hva kan jeg hjelpe deg med? Ja vel, ja. Den grei, vet du. Da kommer Drillo og Snåsamannen på strømmen storkjente kickoff neste fredag. Den grei, da. Vi opplever en voldsom pågang nå under finanskrisa, og det har nok sammenheng med at ekte kjendiser, de priser seg for høyt. Og samtidig som antall arrangementer som skal kastes glans over, konstant. Ja, ikke sant? Hvis du skikkelig dårlig råd, så betaler du ikke 50 000 for at Drillo skal gå rundt og bingle. Når du kan få følelsen av at Drillo det, bare for 500, kanskje. Og den følelsen, den kan vi tilby. Ja. Jeg ser du har på gummipæler. Slitter med Baxter-sjukdom om dagen, Drillo. Ja, det så mye tenkt på om dagen. Det sovedors var det høyt ballepress. Høyt ballepress? Ja. Det høyt press på ballfører. Ja, det så mye tenkt på om dagen. Det sovedors var det høyt press på ballfører. Der det bra. Der har du. Det veldig bra. Men hør på den her nå. Kom inn I hagen, unger, og få godteri og varme hender. Og så for å være en god lookalike, så det tre ting som kreves. Det troverdighet. Troverdighet. Og troverdighet. Så det blir mye terping på detaljer. Det hjelper ikke å være prikklig, Drillo, om du ikke har terminologien dine. Så tonefall, dialekter, fakter, alt. Det skal handle om kosthold I dagens senkveld, og I den forbindelse har vi med oss skistjerna Marit Bjørgen. Og Marit, hvordan klarer du å holde deg så slank? Ja, det blir mye trening da. Det blir mye trening, ja. Ja, skal vi vise det? Gjerne det. Vil du være ditt her? Rett opp, ja. På torsdag skal motorbladet eller kickoff på en ny slankespalte, hvor vi skal lage et fiktivt talkshow. Jeg skal være Thomas Numme, og skal jeg intervjue skijenta Marit Bjørgen om kosthold. Og da gjelder det, vet du, å lese opp på mat og trening. Blir vi spredt opp, Marit Bjørgen? Jeg blir spredt opp! Vi rekker ikke å sette oss like godt inn I alle rollene vi skal spille. Forfattere, for eksempel, vi ikke så mye gode på. Men da tar vi bare en råsjaks. Så neste lørdag skal vi være Roy Jacobsen og Knut Falkberget på bokmesse? Falkbakken. Åja. Nei, jeg helt blanke. Vet ikke hvor de bor igjen. Ja, men da tar vi bare en mix av ting vi vet funker, og så litt gjetting, så blir det som regel ganske bra, det. Det blir som regel ganske bra, det. Ja, folk fornøyd. Ja, god dagen, Knut Falkbakken. Hva driver du med på om dagen, da? Nei. Sprett opp! Så spretten som du har, så hopper du nesten opp på fløyen og ned til fiskebryggen som en 1920 går ut og rundt der på deg I vatten og hele paketet. Ok, så det du vil ha, at Erik Solheim og Jan Egland mingler på fredssenteret? Du sikker på at det ikke var Drillo eller Snåsamannen, da? Nei. Ja, men det greit, det. Hei, hei. Hvem Jan Egland, da? Vet ikke. Du må google det. Mor og far, jeg har noe veldig viktig å fortelle dere. Ja. Far, kanskje best at du setter deg ned. Det alvorlig dette her, eller? Ja, for så vidt så det det. Det er noe jeg har tenkt på veldig lenge og gått rundt og ville si til dere, da. Altså, jeg er ung og stolt og... Ja, jeg vet ikke helt hvordan jeg skal få sagt dette her. Du likte
det der actionspillet vi kjøpte der? Var det Game Death 4? Yeah. Ja, men... Eller... Egentlig så likte jeg det ikke så godt. Altså, jeg er lei av å leve med en maske. En maske? Men gutten min, hva det du prøver på å si? Det jeg prøver på å si at jeg lykkelig med min nye flotte kjære. Hvem enn det nå måtte være for en lastebilsjåfør. Jeg vil heller bli fri. Dine var for mora hans. Den sosiale æren måtte ringe hjem og fortelle at han hadde fingret ulv. Ja, hva med ulven da? Du klar over nedverdingen å bli fingret når det utrydningstrue, eller? Det så sjukt egoistisk av de som eier sau i Norge og vil skyte ulv. Ja, det enig. Hva du fra? Det fra Siri, jeg som lurer på om vi kan bo på rommet deg og meg. Men det går jo ikke, Siri. For du jo hore! Å, nei! Men alle andre kan sende sms om de vil bo på det kuleste rommet på hele Langedrag! Kuleste rommet! Og riktig god morgen til alle dere der hjemme. I helga så har det vært Oslo premiere på musikalen Mamma Mia. Og litt senere i sendingen så skal vi kaste terningen. Ja, det blir spennende å se hvor mange øyne det blir på terningen, Randi. Ja, gud, det blir jo nesten som en sånn grøsser, det vet du, Svein. Senere så får vi besøk av en artist fra utlandet. En ekte rapper fra Skåne. Det blir artig med litt ungdommelig rap på morgenskvisten, eller hva, Randi? Ja, jeg jo bare glad du ikke skal rappe, Svein. Men aller først, så skal det handle om en som velger å se det positive og gjøre noe kreativt ut av en ulykke. Her har vi Heidi Pedersen, velkommen. Mange, mange takk. Du var jo utsatt for en stygg ulykke og mistet tragisk nok begge armene dine. Ja, det stemmer, ja. Og noe av det første som skjedde da var at du ble kontaktet av Norges munn- og fotmalerforbund. Ja, alle som mister armer og ben blir kontaktet av dem med en gang. Ja. Ja. Og hva... Men du valgte å takke nei. Ja, jeg var ikke spesielt god til å male før ulykken. Ja. Og jeg ble for så vidt ikke noe bedre av å miste begge armene. Nei. Så tenkte jeg, hva med å tenke litt utenfor boksen, og gjøre noe som ikke er så kjedelig, noe nytt, noe nyskapende, noe ikke noen har sett før. Ja, det gjorde jeg. Mm. Ja. Hva gjorde du? Keramikk. Ja. Jeg må si det selv at jeg har blitt en skikkelig god munn- og fotkeramiker. Akkurat. Kan du vise oss noe? Ja, jeg kan for eksempel lage et askebeger. Askebeger er topp. Ja. Vær så god. Vil du holde bordet litt igjen der? Ja. Vi ser her, ja. Ja. Akkurat, ja. Ja. Akkurat, ja. Ja, ser man det, ja. Et askebeger der, ja. Ja. Mm-hmm. Kan du lage flere ting? Ja. Hva som helst. Hva som helst. Hvis jeg sier hagenisse, eller? Ja, da sier jeg ja, hagenisse. Vær så god. Ja. Legg den på midten igjen der. Ja, ok. Ja. Løft den. Ja, det går fint. Ja, det er bare ingen. Ja. Ubrukt av menneskehender. Ja. Sånn. Og så tar du holde bordet. Greit. Ja. Vær så god. Da, hagenisse var det det? Hagenisse, ja. Mm-hmm. Ok. Ser man det, ja. Vi tar oss tid, legg den på, ja. Det er veldig mye av den samme teknikken jeg ser du bruker her. Skal vi se nå, da? Skal vi se? Vær så god. Det var litt mye på den. Ja. Ok, ja. Mm. Ser man det? En
hagenisse, altså. Ja, den ligner mye mer bare på at Helga får litt mange på Ja, ser man det. Heidi Pedersen. Det var noe med luen, ja. Lykke til videre over til deg, Randi. Ja, det så flott å se noen bare skikkelig utfolde seg på den måten med kreative evner innenfor kunst og håndverk. Og her sitter jeg med Shahzad Rana. Shahzad, du jo mest kjent som jurymedlem i Skaperen. Skaperen ferdig. Ja, Skaperen ferdig, og nå du her som anmelder hos oss. Det stemmer. Du har sett musikalen Mamma Mia. Altså, det har jeg. Altså, de første 10 minuttene så jeg. Men da sa jeg bare stopp, stopp, det her gidder jeg ikke mer. Jeg har sett nok til å gjøre meg opp en mening. Ja, hva synes du om det du så da? Altså, det mangler fullstendig en god idé. At jeg skal ha meg til å tro at jeg kan ta gamle ABBA-låter og knytte det opp til en historie om en dotter som har flyfyll og hore til mor. Altså, jeg kjøper det ikke. Men Rana, dette her har jo vært en suksess over hele verden. Og for ikke å snakke om filmen, var jo en sånn stor suksess på kino i fjor. Så det du sier, det at det her konseptet det laget før, at det plagiat, du vet at det kriminellt å lage plagiat, har de ikke potent på arbeidet de gjør. Altså de kan hevde i fengsel. Ja, men nå er det hvertfall sånn at vi ønsker oss en anmeldelse av denne her. Kanskje vi kaster terningen? Ja. Det en gigantterning. Det en dritgod idé. Det ser akkurat ut som en sånn liten terning, men det var en gigant. Det er gigant. Det ser som det en kar fra Ringenes Herre, en trollkar, som kan rulle rundt med terning og rulle tre og fyr. Det er en dritgod idé. Det er din idé. Det var faktisk min idé. Altså, det er en prototyp. Ja. Men det som er så fint med den her, det er en salgbar prototyp. Det var slenge den ut i butikken, masse produserer, så går som haka med over hele Norge. Det er kjempe, det er en gigant-terning. Ja, vi får se med den masseproduksjonen. Men hvilket terningkast vil du gi, Rana? Ja, det er for 6. Mamma Mia. Det er terningen for 6, Mamma Mia for 1. Akkurat. Tusen takk skal du ha, Shahzad Rana. Og du, Svein, står med en skikkelig luring, vet jeg. Ja, her står jeg sammen med en skikkelig skøyer. Jeg har med meg broren til en av Sveriges mest populære artister, Timbuktu. Ja, det stemmer, og jeg er hans bror Jimbuktu. Ikke sant? Og dere er ganske like. Ja, vi er tvillingbrødre, men utenom det er vi ikke særskilt like. Ikke i musikken, i hvert fall. Nei, hva er det som skiller deg og broren din? Nei, Timbuktu er jo kjent for å kombinere hiphop med ganske politiske tekster. Mm. Mens jeg er kjent for å kombinere hiphop med ikke fullt så politiske tekster. Ja. Men gutt min, nå ble det litt grann mye for mamma her. Altså, det må jeg bare si, for det hjelpes meg. Du, altså, nå har du ikke nok med at du liksom har fått deg kjæreste, men du har funnet ut hva du vil bli. Du har funnet yrkesretningen din. La meg si det på en annen måte, da. Jeg kan finne stor verdi i designsko og Grand Prix. Jeg synes blåser finn er dyktig, og jeg mener skjevt er riktig. La meg rydde bort alt vi. Deres sønn er homofil. Nei, men hjelpes meg, gutten min, homofil. Du, nå er jeg helt forvirret her. Hvem er det som er homofil? Er det sønnen min? Er det deg? Er det lillebror? Hvem er det? Det er ikke lillebror. Så det er deg? Er du homo? Fil? Vet du hva, gutten min? Vi skal ikke si det til noen. Da tipper jeg at det passer bra med en liten reklamepause. Vi ses!
Hjertelig velkommen til Bok I sentrum. Stig Larssons Menn som hater kvinner, det den første av tre svenske krimromaner som virkelig har sprengt alle popularitetsgrenser. Og nå så ser det ut som vi står foran en skikkelig svenskebølge I studio her med meg. Intet mindre enn fire svenske krimforfattere som alle håper på suksess på det norske bokmarkedet. Kajsa Stina Larsson, du en av dem. Jo, tack, tack, tack. Hej. Ja, jag är det. Jag har skrivit kriminalromanen Kvinnor som hatar män. Ja, det är faktiskt nästan akkurat det samma som boken till Stig Larsson. Nej, det är inte. Jag har skrivit boken Kvinnor som hatar män. Han har skrivit boken Män som hatar kvinnor. Ja. Det är totalt annorlunda. Och handlingen den är självklart helt annorlunda. Ja, den är helt annorlunda. Alltså det kan inte samlas. Låt mig säga så här, om du tar Stig Larsson sin lilla bok och vänder den helt på huvudet. Helt på huvudet, då har du min bok. Då har vi din bok. Ja. Du har också skrivit bok Stig Göran Larsson? Ja, väldigt trevligt att vara här I grannlandet. Så hyggligt. Ja. Du fortell om boken det. Ja, jag har skrivit män som älskar män, som älskar män, som älskar män, som älskar män, som älskar män och så vidare. Det är över 100 olika män. Ja. Ja. Men den är också lite inspirerad av Stig Larssons bok. Nej, det är inte inspirerad. Det är inte en kriminalroman. Det är en bok om det är en erotisk sänglektyr. Alltså det handlar om det största gay gangbanget på Skåne i historien och det är 1497 camshots på nästan bara 100 sidor. Så det är jättebra. Jag kan läsa lite för dig. Nej, vet du vad det är egentligen grejt det alltså. Vi börjar få lite dålig tid och så där. Det är ingen mord I den här boken. Det är en kille som tyvärr drunknar I sperma, men det polisen har ingen beviser. Melke Larsson, du har också skrivit en bok? Ja, det stämmer. Jag har skrivit boken Män som hatar kvinnor på Saltkråkan. Saltkråkan rett og slett, ja, Melke Larsson. Det handler om melker som kommer inn på rommet sitt og finner lilla tjokka kjorven på några porrsider. Så han blir lite ledsen over det, så han slår ihjel kjorven og båtsmann og hele saltkråkan. Ja, så der også det vel kanskje en bok som litt grann inspirert av krimromanen til Stig Larsson. Nei, det tykker jeg ikke. Stig Larsson har aldri vært på saltkråkan engang. Nei, men da går vi til deg, Fredrik Fredde Dahlin. Hva heter boka di da? Alltså jag har skrivit en deckare om mordet på Olof Palme. Okay. Och den heter Digelo Digelej eller titta på mig när det går I mina gyllna skor sommartider hej hej sommartider någonstans I mellan Dover Calais. Nej. Det är riktigt fint. Det är ju en otrolig lång titel. Är det något man får avslört vem mordaren till Olof Palme är I boken eller? Man kan tro att det är Christer Pettersson som var mördaren, men det var en främling. Men får man veta I boken vem den här främlingen är? Oh, ja, det är doktor Alban, negerkungen. Ja, jag tror att vi sätter punktum för bok I centrum där, men som vi skönner det är massa att glädja sig till av svensk litteratur framöver. Allesammen, rolig nå, kan vi ro nå. Velkommen til dialogmøte om hat. Vi tar diskussionen här idag. Burka, ett spørsmål om tvang och ufrihet. Spørsmålstegn. Och ja, Tahera Iqbal Khan, du brukar burka och du menar att det är töjs att burkan är det samma som ufrihet. Ja, det är så töjs, ikke sant? För att jag, alltså det är det motsatte. För det att burka ger mer frihet. Jag har mer frihet inne I burkan här, ikke sant? Ja, vad menar du då? Nej, jag kan göra vad jag vill inne I burkan här. Ja, vad var för exempel? Nej, jag kan göra det här för exempel. Kan jag göra sån här? Ja, Ja, men du vad gör du nu? Du spelar på munspill? Då måste jag arrestera dig lite grann för detta är inte något munspill, det är ett harmonika. Ja vel. Vad annat är du håller på med nu för exempel? Inte något. Ingenting driver du med nu? Nej. Nej, inte något. Men jo, vänta lite då. Vänta lite, kärring. Vänta lite grann. Nu ska du få. Nå skal du... Se her da. Okay. Vent litt nå. Ja. Du klar? Jeg klar, jeg lurer på. Ja. Da vil jeg bare forbi på en smoothie. Ja.
tango, det banan, det bringebær, det bjørnebær, liten dash med boysenbærjus. Ok, så du kan lage smoothies under burka. Ja, kan jeg bare vil under det. Ja. Kan du lage smoothies under det der tøytantrekket ditt, kanskje? Nei, det kan jeg ikke. Nei, der blir du så skyldig. Tenk meg det. Ja. Ok, ja. Men, ok. Hva det som skjer? Nei, nå ser jeg på Benny Hill på YouTube. Fy faen, han drit morsomt. Fy faen. Okay. Ok, men vi her I dag, vi skjønner at du kan... Her torsdag kveld fra Nydalen. Morten Ramm. Else Kåss Furuseth. Odd Magnus Williamson. Guri Solberg. Henrik Thovesen. Ukas gjest Kristin Skogheim. Mine damer og herrer, her Kristin Skogheim. Kristin Skogheim, og det utrolig stas for meg å kunne ønske velkommen til torsdag kveld fra Nydalen! Det mange som kjenner meg som en sunn og bekymret småbarnsmor fra Skogheims her på TV 2. Jeg jo ikke sånn på ordentlig, vet du. Og det skal dere bli kjent med I kveld, for I kveld skal dere se en usunn og ubekymret gladjente som ikke går av veien for en fleip eller to. Så det bare å bli værende. Det her kommer til å bli en kjempekveld, ikke minst takket være kapellmester Hans Aaseth og hans orkester. Da begynner vi! Nei, men heisan, heisan, heisan. Jeg tar hele greia. Nei, vi har to minutter I slutten av sendingen som ikke har noe innhold til enda, så har jeg en... Veldig morsom idé. Ja, og så har jeg det som mye morsomere. Ja, min ganske god faktisk. Ja, men jeg har en dritkul karakter som jeg har lyst til å ha på slutten. Og jeg har en act som får hans karakter til å virke. Nei. Hvis jeg har forstått det riktig nå, så blir ikke dere enige om hvem som morsomst. Det helt riktig, Kristin Skogheim. Ja, men du, da forslag. Ja, jeg har en bra en. Ja, men du, da vet jeg. Nå lager vi en konkurranse ut av det her. Okay. Dere får en liten tid hver til å vise hvor morsomme dere og så bestemmer jeg hvem som morsomst. Det greit? Ja. Helt greit for meg. Henrik? Hva skal du gjøre? Jeg skal gjøre popcorn-acten min. Lykke til! Yes, du var digg, da jeg bare først. Ja. Du klar? Jeg klar. Fra nå! Nei. Der tiden ute! Det var dritlig popcorn. Ja. Mm. Men var det alt? Hvis jeg får mulighet, så kommer jeg til å gjøre en hel pakke etterpå. Så, ja. Ja, det bra. Kult, Guri, ja. Jeg har rett og slett tenkt å ta en parodi, ja. Men ikke sånn kjedelig tradisjonell, den litt annerledes. Ok, kjent norsk person, kolon. Vær så god. Ok? Ja, du klar? Mm. Klar nå. Det Petter Stordalen? Ja, det Petter Stordalen! Yes! Ja, det var dritbra. Det var bra. Og du ble ferdig før tid. Yes. Ja. Det ligner kjempemye. Skikkelig bra. Jeg kan ikke ha en avslutning som ser sånn ut. Det jeg som bestemmer, Else. Ja, jeg skal ha en vits. En skikkelig morsom vits, faktisk. Vær så god. Ja, ok. Du klar? Jeg klar. Fra nå. Ok. Det var den om han mannen, lensmann, som fikk et nødanrop. Og det var fra en gård I byen. Det var en gård I byen hvor bonden var borte. Og da var det bare kjærlingen som var igjen. Og hun hadde... Hun hadde riktet på seg, for hun var skikkelig flyfylle. Og så kom han, lensmannen opp og inn døra. Else, nå er jeg ute. Nei, ta av deg! Hva skal du gjøre? Vi har en så dritkul karakter. Det en karakter hvor jeg kan bruke fysikken og akrobatikken I kroppen min. Den den russiske slangemannen, heter han. Ok. Ja. Den men jeg trenger bare et lite sceneskift, så jeg I gang. To sek. Ja. Odd, jeg må skifte først. Ja, men da skal vi bare vente på et lite sceneskift her på den russiske slangemannen. Ok, du klar? Jeg klar. Ja. Ok, fra nå!
Hey! Whoa! Hey! Hey! Okej. Ja, Sett da, blir det dritkult med den, da får jeg Men hva mer enn det det på en måte å vise? Nå føler jeg at du har liksom på en måte vist hele akten, har du ikke det? Jeg har masse forskjellige bokser, så det har mange år senerskift, kanskje. Kristin. Hva skal du gjøre? Du, jeg skal også ha en imitasjon av faktisk en person du har vært gift med. Ja, jeg har bare vært gift med en, og det Kristoffer Schau. Det stemmer. Dette Kristoffer Schau, som ute for å prate litt igjen. Og ja, jeg vil egentlig bare si velkommen til mitt program. Det skal handle om mat. I dag skal vi smake på melk fra hunds spener. Åh, det tror jeg veldig nydelig. Så lykke til. Det var bra, men jeg mener jo at det mer show med sangemann, og det fyrige showet jeg hadde. Men du vet hva, jeg må si, dette jo, det jo som en liten godtepose, det jo noe for alle her. Og det fikk veldig bra sammen, nå skal jeg bare tenke meg litt om, hva det som jeg tenker at det aller morsomste? Hva trenger vi? Jeg tar, ja, det blir hva? Henrik. Nei! Nei! Jo, ja, men, nei, fordi jeg glad i popcorn. Tina. Og jeg heter Bettina, og dette vår videoblad. Og vi har bare litt informasjon til klasse 9B på Smestad ungdomsskole. Ja. Vi skal på klassetur til Langedrag på mandag. Ja, for de som vil bo på rom med oss må sende sms til enten meg eller til Tina, og så skal vi velge ut og skrive opp liste. Men hvis du nerd, eller hore, eller begge deler, så kan du bare drite og sende sms. Og en ting til, ikke send oss sms hvis du skal ha mensen denne uka, det gidder vi ikke. Men selv om vi ikke skal ha noe med mensen, det ikke dermed sagt at det fritt fram for fingring? Nei, det uaktuelt. For noen år siden så hadde en klasse vært der, og Torstein i tiende, han som dumpa, han hadde fingret tre jenter. Tre? Det var sju, altså! Og en hadde mensen, og det var et sjukt rumbrenner. Dessuten, på Langedrag det ulv. Og Torstein hadde vist fingret en av ulvene. Nei, det går ikke. Men nekter du fakta? Han hadde vist fingret ulven som gjør at han fikk senebetennelse. Måtte gå med bandasje på hånda i to uker. Du klarer hvor nedverd...